Dette er rynkerose, også kalt Rosa rugosa, en pen, men skadelig fremmed plante med svært høy risiko. Rynkerosen har vært plantet mye både i byområder og i private hager her i landet, ettersom den er ekstremt hardfør og både lukter og smaker godt. Når du ser etter, er rynkerose ganske lett å skille fra andre roseplanter. Stengelen har tett i tett med torner, og nypene er store og litt sammentrykte. Rynkerose sprer seg enormt raskt og langt, med både frø, røtter og planterester. Fugler er glad i å spise nypene og sprer frøene videre til nye områder gjennom avføringen. I tillegg kan nypene spre seg fra strand til strand ved å flyte over lange avstander i sjøen. Rynkerosen danner tette og tornete kratt som fortrenger alt i sin vei, og på strender er den et stort problem fordi den tar over plassen til sjeldne og sårbare strandarter. Rynkerose er en av mange skadelige fremmede planter som truer norsk natur, og hvert år brukes det millioner på å bekjempe fremmede skadelige planter. Det beste er å hindre at de bosetter seg, men når de først er her, som rynkerosen, må man stoppe spredning. Du kan bidra til å beskytte naturmangfoldet vårt mot rynkerose. Luk vekk hele planten med rota og lever planteavfallet til et godkjent avfallsmottak. Nypene og blomstene er også spiselige, og ved å plukke disse reduserer du spredning. Lag gjerne syltetøy og gelé av dem, men husk å kaste frø og rester i restavfallet. Ikke kast restene i skogen eller på komposthaugen, da bidrar du til at rynkerosen sprer seg videre.